Velkommen. I dag skal vi se på temaet fra Olsenbanden og skal finne ut hvordan vi kan lære å spille den sammen. Da skal vi se litt på tonene. Så det første du kommer til å se nå, det er notene. Så skal vi analysere litt og finne ut hvordan det er lettest å lære seg Olsenbandens tema. Her ser du notebildet til Olsenbandens tema, og du legger merke til at det begynner med en G-nøkkel, og så er det en sånn C med en strek gjennom. Det betyr alla breve takt. Det betyr dobbelt så fort. Så møter du en dobbeltstrek med repetisjonstegn. Og nå skal vi se litt på tonene. Du ser det jeg har merket med rødt. Der ser du B. B-en, den bærer seg over til neste tone, fordi det er en bindebue der. B for H, det er altså den du trykker første finger på. Du ser du møter han igjen på neste linje, B for H. Men takta nummer 2, på linje nummer 2, der har du en H. Så ser du at det er en fiss, og så et oppløsningstegn, en F og en E. Slik er det vi liksom kan lære oss alle tonene. Så hvis du ser det fra begynnelsen, så er det E og F og E og F og en G med en bindebue over til den lange G-en. Så det E, F, G, A og en B med bindebue over. Linje nummer 2 er det A, B, A, B, C, C, C. Men så kommer en H og en A og to G-er. Og så kommer fiss og oppløsningstegn til F og E. Slik er det. En oppsummering så vil du da se. 4 fjerdedels takt kan du skrive med en C, og når du skriver med en C med en strek igjennom, så betyr det dobbelt så fort. Og bindebuen, den binder altså en tone til en annen. Og de tilfeldige fortegnene som er, for denne sangen her, den har ingen faste fortegn. Så her er tilfeldige fortegn utover. Da ser du at det er både B-er og fisser, og så er det oppløsningstegn. I del nummer 2, der får du bruk for krysser. D, dis, E, fis, G. Dissen er det samme som B for E, altså 2 og 3 på ventilen din. Fissen er andre finger. Og så ser du da i neste takt, så har du altså en sis og et oppløsningstegn til en C. Sissen er 1, 2 og 3, og C-en er jo vanlig 0. Så det blir D, dis, E, fis, G, D. D, D, sis, C. Tren gjerne på dette, for det er litt sånn som du må tenke deg om når du skal spille det. Så da setter du i gang. Men se litt på slutten ut av sangen. For på slutten ut av sangen så slutter den med en G og en C, C. C1 ned til C2. Tren litt ekstra på det, sånn at du får det til. Da setter vi i gang og trener, og du kan stoppe videoen, og så kan du se om du kan få dette til. Øv godt! Du bør nå finne instrumentet ditt, og så trener du. Husk å varme opp, sånn at du er klar til å spille. Stopp gjerne videoen, slik at du får trent ekstra godt. Bruk da tid på å trene inn før du nå går videre, sånn at du kan spille sangen med det akkompagnementet som kommer nå. Lykke til! Thank you.
Nå har du trent så mye at du kan de forskjellige delene. Nå skal du få prøve deg i et litt større tempo, men da er det lurt at du har trent godt på forhånd. Lykke til!